veldig mange som fokuserer på disse unge, store navnene internasjonalt. Vi har en verdensmester akkurat nå, vi har noen av de mest spennende cash-spillerne, men for de av oss som har vært i norsk poker over en stund, så er det et navn man egentlig aldri får lov å komme utenom, fordi han er der hver eneste gang, og kanskje spesielt når det er NM-øvelser. Mykle, ja. Du jobber deg nesten helt frem igjen. Ja, det var greit det. Gikk finalebordet var veldig mye dårlig kort. Var kortet store deler av finalebordet. Daniel til høyre bygger stack, racer nesten hele tiden, kommer ikke inn, så ja, men det var greit. Jevnt over i turneringen, vil du si at du føler at spillet der det skal være før en main event nå, altså, eller har du hatt gli på veien? Kanskje si at jeg har et gli, nei. Tatt en god del kongepar, blant annet. Floppet 3C-kong uten å vinne. Ja. Men det har vært greit. Det har vært et solid spill. Ikke noe spektakulært, egentlig. Nei. Tredjeplass, er det en prestasjon du gleder eller frustrerer deg over akkurat nå? Begge deler, kanskje. Det hyggelig med tredjeplass, men når man først med, så vil man vinne, selvfølgelig. Så. Men det var ikke dagen I dag. Gratulerer. Takk.